Velkommen til TV Øst Fredrikstad. Mitt navn Kristin Jaren, og programleder her I dag. Med meg I studio har jeg Oddvar Linkas. Velkommen til deg. Takk. Vi skal fortsette, Oddvar, å snakke om misjonsarbeidet til Kermisjen I Kittengela. I forrige program så hørte vi om hvordan Gud hadde vist det, hvordan det nye landet skulle se ut, og om tomta, størrelsen på tomta, om prisen på tomta, og det viste seg at alt stemte sånn som Gud hadde fortalt det på forhånd. Det var mange mirakler. Det var mange mirakler. Ja, det var det. Men så skulle arbeidet settes I gang. Ja. Og du, vi hadde jo snakket jo om at det allerede var to halvferdige bygg I Bosnia, og nå skulle du sette I gang etter Kittengela. Var du helt sikker på at det var så lurt akkurat nå? Jeg studerte vel litt på det at nå hadde vi tomta, og vi kunne jo utsette det her. Men samtidig da så synes jeg det var rart at Gud hadde visst med tomta, og så skulle jeg vente med å gjøre noe. Ja. Så jeg fikk en liten konflikt der. Ja. Så tenkte jeg det kanskje best å begynne, og siden har jeg sett hvorfor, og det kommer vi tilbake til. Ja. Men det var riktig å begynne da. Ja. Men kjente du noen byggmestere I dette nye området, eller valgte du noen fra Bosnia? Nei, jeg kjente ingen byggmestere der, men det kom jo når de hørte at vi skulle bygge, så kom det flere byggmestere som var interessert I å begynne, men jeg torde liksom ikke satse på dem for at jeg kjente dem ikke. Nei. Og det veldig ofte sånn der ute at vi må alltid betale på forskudd. Ja. Og da blir det at du betaler I puljevis, da, vet du, mens huset går opp. Ja. Men da hender det noen ganger at når du har fått liksom for neste etappe, så stikker det meg. Ja. Det skjer en del. Altså, jeg valgte noen fra Bosnia som hadde satt opp den ene skolen for meg. Mm. Så det ble Bosnia-folk som jobbet der. Ja. Mm. Men fortell litt igjen om hvor stort var dette bygget, og hvor mange masseienter håpte man ja, å få plass Ja, det var jo dette lange bygget jeg snakket om sist. Ja. Så det ble jo noen og 20 meter langt. Det ble plass til 24 stykker der, og vi sover om med 4 jenter I hvert rom. Ja. Og kjøkken, spisesal, lesesal, kontorer. Var også der, så ble det veldig fint bygg. Ja. Det gjorde det. Ja. Men hva slags ansvar skulle dere ha for disse jentene? Vi snakket litt om det sist, men hadde dere lov til å ta imot disse jentene på rømmen? Ja, vi hadde lov til å gjøre det, og faktisk flesteparten av dem vi fikk da til å begynne med, dem var det folk fra offentlige kontorer, som kom og spurte oss om vi kunne ta dem inn. Akkurat. Så vi godt dekket der, og I og med at loven I Kenya også sier at den som begår sånne ting som å omskjære barna sine og selge dem til eldre menn og sånn, dem kan få en straff på 7 års I fengsel. Ja. Ja. Så vi har retten på vår side, og det gjør vel også at vi har ikke hatt noen prøver fra foreldre som har kommet for å prøve å ta de barna tilbake. Nei. Nei. Godt å høre. Jentene trygge. Ja, de trygge. Ja. Men nå ble det mange spørsmål, men hvordan gikk det med byggingen da? Greide dere å få inn midler nok til å ha alle disse tre byggene I gang? Ja, det var neste mirakel. Det. Ja. Ja, det var det neste mirakel. Vi var satt opp 3 bygg på en gang og fikk inn penger til alle byggene. Wow. Det utrolig. Så vi har aldri under bygging eller noe av det vi har holdt på med trengt å låne penger. Tenk det. Ja. Det utrolig. Ja, det det. Det et mirakel. I misjonstjenesten så har vi aldri behøvd å låne til krone. Nei. Ja, det et mirakel. Ja. Men kanskje du så flere mirakel. Jeg lurer litt på, var det for eksempel vann og strøm der ute? Nei. Det var jo et sjokk når jeg liksom kom til meg selv etter det her. Ja. For jeg synes jo nå hadde alt gått på skinner, og ene mirakler skjedde etter det andre. Ja. Så nå tenkte jeg at det er ingenting som stopper det her. Og så skulle vi begynne å bygge da, vet du. Da måtte vi jo ha svære tankbiler med vann. Akkurat. Så det kostet jo en del å få vann. Ja. Så selv om vi hadde borret og fått noe saltvann, så kunne vi ikke brukt det I sementen.
Nei. Nei, så du måtte kjøpe ordentlig drikkevann, vet du. Ja. Så det... Men jeg sto jo plutselig der en dag der ute og kikket, hva har vi gjort, og hva i all verdens rike er dette her? Her har vi et svært tørt landområde. Ikke er det vann, ikke er det strøm. Det er 5 kilometer til det nærmeste sted hvor det er strøm. Hva gjør vi liksom? Vi bygger et hus ute her. Så noen ganger, vet du, så kan det naturlige sansene ta overhånd da. Ja, ja. selv om du føler at du har gjort det til Guds plan ja, og sånn. Ja. Kan det det? Mm. Men jeg tenkte jo som så at vi må jo få borre da. Ja. Etter vann. Ja. Og da møtte jeg et nytt sjokk. For jeg dro jo til en som jobbet med det. Og så sier han at borre etter vann ute der. De steder vi har borret, sa han, der må vi ned i hvert fall 100 meter, mm. og så får vi saltvann. Ja. Overalt har vi fått saltvann. Og saltvann, det kan ikke duge til noen ting, det må jo gjennom rensing og forskjellig, hvis jeg skal kunne bruke det. Så han sa, jeg kan godt borre, men du kan jo risikere at du får saltvann, og har borret så dypt, og kostet så mye penger på det, så... Mm. For det vil koste 150.000 med tårnet. Oi, ja. Ja, tårn og tanker og pumper og ja. Alt, vet du. Mm. Ja, så ja, men jeg tror vi borrer uansett. Og da kom det et mirakel til. Ja. Ja. Vi hadde borret cirka 60 meter, mm. så kom det vann. Saltvann? Nei da, det var fersk vann. Tenk det. Etter 60 meter. Wow. Og så synes jeg at dette var merkelig, og jeg vet noen som hadde borret etter vann ikke så langt fra der vi er. Ja. De hadde fått 5000 liter i døgnet mm. med vann. 5000 liter i døgnet. I døgnet. Ja. Men når vi borret der, og jeg spurte, kan du måle hvor mye vann vi får? Mm. Så fikk vi over 6000 liter per time. Enda et mirakel. Det var enda et mirakel, og så var det fersk vann. Og fersk vann. Ja. Men hva kunne grunnen, hadde de noen forklaring på hvorfor vi var så heldige? Nei, det hadde ikke, han skjønte ikke noen ting av det, og jeg dro til kontorene etterpå og snakket med om det. Det må jo være en forklaring på hvorfor vi får fersk vann, ja. Og de andre får saltvann, ja. Og hvorfor vi får så mye. Ja. Og så sa han, må jo si det sånn, at vi har sittet her og diskutert og hva det kan være som er årsaken. Ja. Men det er ingen som har et direkte svar på det. Det nærmeste svaret vi har og kan gi deg, det er at det høres rart ut, sa han, men akkurat under den tomta du har, der må det gå i elv. Ja. Som ingen har visst om. Nei, bare Gud. Gud visste det. Ja. Han visste oss landet. Ja. Ser du det? Ja, fantastisk. Ja. Ja. Og da tenkte jeg at Gud, han vet alt. Han, ja. Han vet hvor er vann henne. Ja. Ja. Han vet hvor han skulle borre henne. Ja. Tenk på det. Mm, tenk det. Og det gjorde jo det at vi kunne da etter hvert plante, bruke ett mål av tomta. Mm. Og et mål, nei, vi brukte mer, 2-3 mål brukte vi av tomta, mm. til en svær grønnsakhave. Oh. Så vi la automatisk vanningssystem der. Ja. Ja. Og der ble det dyrket en del grønnsaker og sånn den første tida, som de kunne selge litt grann og greie seg selv med grønnsaker. Ja. Så det var morsomt. Ja. Ja. Der det hadde vært ørken. Der hadde vært ørken, ja. Fantastisk. Ja. Men det var ikke like enkelt med strøm, vel? Nei, det var ikke så enkelt. Vi brukte jo aggregat, vet du. Ja. Brukte aggregat der, og det blir jo noe dyrere med aggregat. Vi har regnet ut at det blir omtrent dobbelt så dyrt å kjøre aggregat, dieselaggregat, mm. som om vi hadde hatt strøm. Strøm. Ja. Men det var jo lang vei for å hente strøm. Ja. Det var 5 kilometer inn til Kittengela sentrum. Mm. Og jeg var og hørte om pris på eventuelt et strekk med strøm.
inn til oss der. Og da måtte vi jo sette opp stolper langs veien og sånn, vet du. Ja. Og det var jo noen andre også da, som kunne tenke seg å hekte seg på for å få strøm utover den veien. Ja. Men de sa til oss at hvis dere skal ha strøm der ute, så må dere nok regne med å betale cirka 1 million norske kroner. Oi. For å få laget strekket ja. Ut der. Ja. Og det var jo litt mye da. Det var mye. Så da sa vi nei. Ja. Så da tenkte vi, da kan vi, må vi fortsette med aggregat, eller muligens prøve å finne priser på solcellesystem. Mm. Men gjennom mange diskusjoner og sånn, så var det ikke noe særlig lurt med solcellesystem, tror jeg. Nei vel. Så det ble å kjøre aggregat da. Mm. Ja. Så da bygde dere bygge med aggregat som strømtilførsel? Ja. Ja. Ja, gjorde det. Men sånn etter hvert da, er det aggregat det går på der ute nå? Nei, det måtte jo bli en forandring. Ja. Med tida, vi så jo liksom frem til at området skulle bli mer bebygd. Ja. For det viste seg etter hvert som det gikk frem med det senteret vi bygger opp, mm. så begynte folk å bygge utover der. Akkurat. Ja, og da tenkte vi at det kommer nok til å bli mer bebodd. Mm. Så det kan vel bli en dag da det kan bli elektrisitet. Ja. Men så var det en dag jeg kom til Kenya, så fortalte de meg at jeg var invitert til lunsj hos en familie som nettopp hadde flyttet inn til området der. Ja. Og da sa jeg, ja, jeg kan jo besøke det ekteparet der, jeg. Og jeg dro bort for å spise lunsj, og fortalte dem at det var pinsevenner. Mm. Og så hadde hun kommet ifra en plass som lå cirka, var vel cirka 600 kilometer ifra Nairobi. Ja. Og flyttet dit. For at hun hadde jobb i Nairobi. En viktig jobb, sa hun, som jeg ikke ville miste. Mm. Og så kunne jeg også tenke meg å bo på litt mer sånn landlig sted enn å bo midt i en storby. Ja. Så derfor slo vi oss til her ute. Men jeg må jo si det så at jeg lurer på hvorfor i all verdens rike vi slo oss til her, for før vi hadde fått inn vinduer i huset vårt, mm. så flyttet jo vi inn her da. Og i en natt så var det et forferdelig leven i huset. Ja. Og vi trodde det var innbrudd, og vi gløtta på soveromsdøra for å se. Mm. Og da hadde løvene kommet gjennom lemmene i vinduet, hadde revet ned lemmene og var inne. De hadde berget livet da, så det hadde gått bra. Oi. Men da lurte vi på om vi hadde kommet til rett sted. Ja. Ja. Så, men så sier hun at jeg tror vi kommer til å bli her, sa vi. Kommer til å bli her. Hun virket veldig koselig og ja, en hyggelig dame. Ja. Så jeg lurte på hvorfor de hadde flyttet dit egentlig. Ja. Men nå sa hun, visste hva vi holdt på med, at vi holdt på med et sånt et hjem der. Ja, akkurat. For de hadde vært på et pinsemøte, som, en liten forsamlingslokale som ligger like ved siden av der vi bygde. Der hadde de vært på møte. Og ja. Da hadde de spurt hva er det de driver med her, med sånn et stort bygg ute i Ødemarka. Sånn. Ja. Og da hadde de fortalt at det er noen folk fra Norge som holde på her. Ja. Og da sa hun, da må du få hilse på dere. Og så, ja. Det var litt koselig da. Ja. Ja. men strømmen da? Ja, hadde strømmen. Dem aggregat og snakket dere noe om strøm? Ja, nei, jeg slapp faktisk å snakke om strøm, ja, og da jeg regnet med når du har spørt om så mange mirakler nå, så har du ja. Kommet til å spørre om enda et. Ja, jeg tenkte det, skjønner du. Du tenkte det, ja. Ja, da får du få det til slutt. Ja. For det hun sa, det var at, du forstår det, sa hun at jeg jobber i regjeringen, i regjeringsbygget. Akkurat. Ja vel, sa hun, hva er det du jobber med? Ja, sa hun, jeg sitter på kontoret for strøm og vei. Tenk det. Ja. Og når jeg så situasjonen her, så det er ikke noen veier ute her, og det er ikke noen strøm her, mm. så spurte jeg sjefen min, sa hun, og hvordan det kom til å bli med strøm og vei utover der, for mm. nå holder de på å bygge
et hjem for Mosai-jentene ute der, og nå kommer de fra andre land for å hjelpe våre folk. Ja. Men hva gjør vi for våre egne folk? Sånn hadde hun sagt. Det var tøff. Det var tøff. Ja. Så hva gjør vi for barna våre og, og for Masai-stammen som har store problemer med sånne ting som de tar seg av? Ja. Hva gjør vi? Ja. Og da hadde hun svart at nei, vi har vel ikke gjort noe liksom da. Nei. Så sa hun, nå har hun behov for strøm. Mm. Og i løpet av samtalen så ordnet det seg, så nå legger de strøm ut til dere gratis. Wow. Tenk det. Det var mirakel. Som skulle koste 1 million. Ja. Ja, det er nok et mirakel. Så i dag så er det lyst på området. Ja. Strøm og... Strømmen har kommet. Fantastisk. Ja, så det var et mirakel at vi også fikk strøm. Ja. Det var det. Og sa det at jeg også snakket med dem om vei, og jeg tror etter hvert nå som det blir bebygd, så vil det bli noe bedring på veisystemet. Og, og det ser vi jo nå, at det begynner å bli... Akkurat. Ja. Det er helt utrolig. Det er utrolig. Ja. Det har vært hele den veien når det gjelder misjon. Det har vært som et eventyr. Ja. Det har vært som et eventyr. Vi kan ikke si at vi ikke har hatt problemer, for det har vi hatt. Mm. Vi har tøffe tak mange ganger. Men det hadde den første kristen også. Ja, det er apostlene. Ja. De gikk da sånn gjennom mange problemer. Så det betyr ikke, når du blir velsignet, så betyr ikke at du aldri har prøvelser. Nei. Men du kommer gjennom dem. Ja, det er litt viktig å få med seg. Ja, det er veldig viktig. Ja. Da har vi fått høre nok et program om Kittengela, med veldig mange, nok mirakel igjen. Ja. Veldig spennende, Oddvar. Ja. Vi gleder oss til å høre fortsettelsen. Ja. Men nå er nok tida vår gått mot slutten, så vi må vente med fortsettelsen til neste program. Og med det så sier vi på gjensyn.